Der var det første hoppet for 2012 mot her i Vikenbakken. Fredrik Bjerkeheim drar i landet om. Heller, er du nærmest? Nei, jeg er like for deg. Ja, første minutt, Fredrik. Var det tøtt? Ja. Hvorfor da? Står du glid oppe? Jeg skal sitte på med deg. Ja. På en gang. Hvorfor det? Ja. Du må sitte på andre siden. Må jeg da? Ja. Nei! Ha det. Jeg skulle tenkt å filme hele filmen. Hæ? Klar. Er du sier det blæs, så?